Jeg bør holde med disse fem meterne, men Sara Soja-Lilja har ikke gitt seg for Finland. Men Maiken tester dem virkelig her, 100 meter igjen. Men det langt og seikt oppløp på dagens føre. Så det blir seier til det norske første laget. Det har vært moro. De klabber og babber litt bak deg, for å si det sånn. Og Maiken har de meterne hun trenger. Det blir seier til det norske første laget. Mari Eide og Maiken Caspersen Falla vinner sprintstafetten i Düsseldorf etter en suveren siste etappe av Maiken. Ja, vi lå litt i utfordret posisjon egentlig hele denne finalen, så klusset Finland og Russland litt på den siste siden før oppløpssiden, og der slo Maiken til akkurat rett tid.